Men jeg skal nå fullføre oppdraget mitt, og det er snakk om å snakke om demokratiet fra sosialdemokratiet fra 1917 og fremover, men jeg må gå litt, ta litt av forhistoria, og jeg kommer vesentlig til å snakke om det norske sosialdemokratiet, altså, som har hatt som sitt største parti, det norske Arbeiderpartiet. Og jeg skal først snakke litt om forhistoria, fordi at det er veldig viktig for å forstå karakteren av det norske sosialdemokratiet. Og da kan vi jo starte med begynnelsen. Det var 1887 at partiet ble dannet. Og det var etter at den moderne fagorganisasjonen hadde fått sitt definitive gjennombrudd i Norge fra begynnelsen av 1880-tallet. Der i den fagbevegelsen så var både sosialistiske elementer i de første fagforeningene aktive, men også Venstre, partiet Venstre, som samtidig lå i kamp med partiet Høyre om å innføre større makt til Stortinget på bekostning av kongemakta, var også influerte sterkt på den første fagforeningsbevegelsen. Altså de prøvde å mobilisere landets arbeidere selv om de ikke hadde stemmerett bak sin kamp for økt makt til Stortinget. Mange av de første fagforeningene var kollektive medlemmer av Venstre. Det skulle Rotevatn visst. Det de særlig mobiliserte arbeiderne for på grunnlaget, det var at de lova at de, hvis de fikk regjeringsmakt, skulle innføre allmenn stemmerett. Og så fikk de jo regjeringsmakt for første gang i 1884, Johan Sverdrup, og så tørte de ikke gjennomføre allmenn stemmerett. For de var redde for at arbeiderne skulle gå til angrep på den private eiendomsretten. Så Venstre var jo i veldig høy grad en bondebevegelse, som sto i motsetning til arbeidsfolk på landsbygda. Ikke minst oppi her. Så de tørte ikke gjøre det, og dermed så fikk sosialistene i de nye fagforeningene, de fikk økt innflytelse og fikk sterkere og sterkere oppslutning om at Venstre ikke sto for arbeidernes interesser, og at det var nødvendig for arbeiderne å danne sitt eget parti. Og det var da, altså fagforeningene på den tiden her, det var vesentlig håndverkerforeninger eller foreninger av høyt kvalifisert arbeidskraft, altså håndverkere, bygningsarbeidere, det var forskjellige typer bygningsarbeidere, de dominerte de første fagforeningene i de store byene. Vi kan si at norsk arbeiderbevegelse, både politisk og faglig, var helt fram til 1905 dominert av byenes håndverkere, og særlig i de store byene, og særlig Kristiania, var helt dominerende i Oslo. I den arbeiderbevegelsen helt fram til 1905. Og, ja. Du må huske på at mye av den pendlerstemmen er så nytt, og alt slags. Var det så tidlig at den beste parten som ble et av bygningsarbeidere og pendler og reser om at det er 14 av dette her? Ja da, men jeg kan ikke gå så i detalj, for da blir vi aldri ferdig. Men bare si fra hvis dere synes det er noen viktige ting, selvfølgelig. Altså bare ta ordet og si fra hvis det er noen dere vil kommentere, og si fra om mens jeg holder på. Altså de som var sosialister, var særlig en mann som Christian Holtermann Knudsen, som utga det første arbeiderbladet, altså Vårt Arbeide. Vårt Arbeide, som ble til Sosialdemokraten, og deretter til Arbeiderbladet, og til slutt nå i dag til Dagsavisen. Vant økt vind i seila, og tok initiativet til å danne det norske Arbeiderpartiet som Arbeidernes Parti, i 1887. I Arendal i 1887. Det var en spesiell lokal bevegelse der, som gjorde at stiftelsesmøtet ble lagt til Arendal. Den fikk ikke noen særlig betydning senere. Det var byenes håndverkere, og særlig Kristianias håndverkere og bygningsarbeidere, som var
som dominerte partiet fra starten av. Partiet var i mange ti år fremover, et rent fagforeningsparti. Altså alle som var medlemmer av fagforeningene, de var medlemmer av Arbeiderpartiet, og alle som var medlemmer av Arbeiderpartiet var medlemmer av fagforeninger. Det var et rent, og partiet var jo fra starten også altså en slags faglig sentral, altså ledet og understøttet av streikekamper rundt omkring og så videre, altså den rollen som LO, eller Arbeidernes faglige landsorganisasjon, fikk fra og med det den ble stiftet, som en samling av alle forbund som på det tidspunktet var stiftet, i 1899. Men Arbeiderpartiet var et rent fagforeningsparti, men bakgrunnen var jo at Venstre ikke hadde oppfylt sitt løfte om å innfri borgerlig demokrati, altså ved å innføre allmenn stemmerett, slik at det første programmet til Arbeiderpartiet var helt konsentrert om rent borgerlig demokratiske krav. Altså, det var vesentlig allmenn stemmerett som utgjorde hele programmet, dessuten enkelte økonomisk-politiske punkter som bort med toll på nødvendighetsvarer, altså på livsmidler, for å gjøre det billigere for arbeiderne å leve. Da. Senke levekostnadene. Men det var innholdet i Arbeiderpartiets første program, og det var... Ja. Bare en liten greie, det gjelder... Altså, Venstres lovnad var anerkjennet for menn, ikke sant? Ja, allmenn, ja, men noen i Venstre gikk inn også for kvinner, altså den mest progressive i Venstre, det var oldefaren til Boje Ullmann, nemlig Viggo Ullmann, som var stortingspresident og venstremann fra Telemark. Sterk republikansk tendens og sterk demokratisk tendens, han gikk inn for stemmerett fra første stund allerede på 1880-tallet, også for kvinner. Og han drev folkehøyskole i Seljord, hvor Kristoffer Hornsrud og en mann som Torgeir Brå, som ble redaktør av Fremtiden i Drammen fra 1905, altså Arbeiderpartiets avis i Drammen, lærte sosialisme av Viggo Ullmann i Seljord på 1880-tallet. Så det var flytende overgang. Men altså, da Arbeiderpartiet ble stiftet, så ble det jo en kamp mellom Venstre og bare nevner det en passant her, altså i parentes, altså mellom Venstre og Arbeiderpartiet om dominansen i fagforeningene, og den ene fagforeningen etter den andre ble vinnig av Arbeiderpartiet, Venstre ble skyvet ut, og den siste fagforeningen som meldte seg ut av det kollektive medlemskapet i Venstre, det var Boje Ullmanns oppdragsgiver, nemlig Rørleggernes fagforening i Oslo. Det var i 1907. Det var den siste fagforeningen som gikk over fra Venstre til Arbeiderpartiet. Altså de første årene så var de helt konsentrert om borgerlig demokratiske krav. Men i 1891, så, det var under innflytelse fra folk som hadde vandret inn til Norge fra Danmark, blant annet, som hadde hatt kontakt med den første internasjonalen, der Karl Marx var medlem, og som var influert av utviklingen i det tyske sosialdemokratiet, som jo ble det store ledende partiet i den andre internasjonalen, fram til Første verdenskrig. Utbruddet da brøt jo den internasjonalen fullstendig sammen. Men altså, det var det store ledende partiet som var liksom mønster for alle avleggerne rundt omkring i hele verden, det var det tyske sosialdemokratiet. SPD, samme navn som i dag. Og Arbeiderpartiet kom under sterk innflytelse derfra veldig fort, allerede fra starten, selv om de først hadde et rent borgerlig demokratisk program. Men i 1891 så vedtok det tyske sosialdemokratiet det vi kan kalle en form for ortodokst, revolusjonært, marxistisk program. Altså det var under den forståelsen som særlig Karl Kautsky fremma i det tyske sosialdemokratiet, altså Erfurter-programmet i 1891, og det vedtok også Arbeiderpartiet samme år. Da slutta de seg til den tendensen
som det tyske socialdemokratiet var ledende for. Det som var typisk for det tyske socialdemokratiet etter hvert, det var, og for den type program, det var at det var revolusjonært i ord og i proklamasjoner, men det dekket over en mer og mer utbredt reformistisk praksis. Altså både gjennom fagforeningene, altså sier det ganske kort, men det er veldig viktig. For det, altså, det var tilsynelatende revolusjonært, men det dekket over en økende reformistisk praksis i fagforeninger, i folkevalgte forsamlinger av forskjellige slag. Det typisk for det tyske sosialdemokratiet, og de som drev med den reformistiske praksisen, de visste at den var i strid med programmet, men de lot være å ta kamp om programmet, for de fikk drive fritt med den reformistiske praksisen under dekke av å stå for det programmet. Den første som tok et åpent oppgjør med det her, det var Edvard Bernstein. Altså han gikk åpent til angrep på den såkalte marxistiske ortodoksien, blant annet arbeidsverdi-teorien, i boka si altså sosialismens forutsetninger. Tidlig, altså, og det likte ikke hoveddelen av reformisten i det tyske sosialdemokratiet, fordi at de ville ikke ha den kampen. Altså, de fikk jo drive med sitt, og så fikk de heller stå frem revolusjonært og heller også ikke ta den debatten. Men Lenin var en stor beundrer av Kautsky, helt frem til 1914. Ja. Frem til 1914, altså det kommer vi tilbake til i kveld. Det er veldig, altså litt tilbake, for det er veldig viktig det her, for at han var jo liksom den store videreføreren av marxismen i en spesiell utgave av den som jeg prøver å få fram her med noen få ord da. Altså en proklamatorisk revolusjonær profil, ja. Kan du gi en noe eksempel på hva du mener med en revolusjonistisk praksis? Fordi at... Ja, så er det fordi at her er jo en linje. Ja. Derfra til hit. Ja, ja da, jeg kommer jo tilbake til det etter hvert. Men det som ligger i det her, det er jo at de gikk ikke inn for å velte om det kapitalistiske samfunnet som var under full utvikling i Tyskland, men de gikk inn for å reformere det, altså en sosial reformistisk linje, altså, og de mente at veien, altså Edvard Bernstein sa veldig, veldig tydelig, altså følgende, han hadde en devise som var sånn, bevegelsen er alt, målet intet. Altså det er den daglige bevegelsen, forbedringen av kår og demokrati innenfor kapitalismen, det er veien. Og vi har ikke noe mål. Det er selve den bevegelsen som er hele målet. Altså det er liksom det reformismen, den klassiske reformismen, som Bernstein formulerte den, det er kjernen i den, altså. Anvendte han da ordet? Ebba? Anvendte han da ordet, som du sa? Bernstein? Om han anvendte... Ordene? Sa han det på? Ja, han sa det akkurat sånn som jeg sa nå. Bevegelsen er alt, målet er intet. Tyst da. Ja, altså. Det er bra. En annen person som gikk veldig tidlig til angrep på dette, det skal vi også merke vårt, det var Rosa Luxemburg, som gikk til, hun fattet akkurat den der motsetningen mellom et tilsynelatende allment revolusjonært program og den reformistiske praksisen, og utfordret den fra veldig tidlig. Det er fantastisk å lese sånne landsmøtedebatter fra det tyske sosialdemokratiet der Rosa Luxemburg har innlegg og Wilhelm Liebknecht og August Bebel og så er det skutt inn i teksten sånn stormende bifall og piping, ikke sant? Det er store saker altså. Nok av det. Altså, Arbeiderpartiet vedtok Erfurter-programmet, altså skrev det rett og slett av i 1891, og sto på det, altså fra det tidspunktet der. Når det gjelder stemmerett, så har vi vært inne på det i kvisen her, altså Venstre tørte ikke å oppfylle løftet i 1884, men Arbeiderpartiet fikk økende tilslutning og reiv den ene fagforeningen etter den andre over til seg. Og utover på 90-tallet så begynte Venstre å tenke at hvis vi nå ikke innfrir det løftet,
så vil vi miste enhver innflytelse. Og så for å holde på den innflytelsen, så gikk de i spissen for stortingsvedtaket i 1898 om allmenn stemmerett, altså alle menns stemmerett. 1898. Da satt jo ikke Arbeiderpartiet på Stortinget. De hadde ingen representanter. Det var, arbeiderne hadde jo ikke stemmerett. Men den ble, kom altså i 1898, og det førte til Arbeiderpartiets gjennombrudd i stortingsvalg i 1903. Som er med Karlsøy-presten fra Troms, som du helt riktig sa, i spissen. Han Håkon Lie, i en uheldig stønn en gang i studentsamfunnet i Oslo i 67, så han merket at han hadde stemningen mot seg i salen, så dermed så startet han med en sånn setning som han mente skulle lage en helt annen stemning for han. Altså, han sa utover hele forsamlingen at dere skulle opplevd stortingsvalget i 1903, da Arbeiderpartiet for over Finnmarksvidda som en præriebrand. Og det var en enorm, han ble bare møtt av en enorm lattervegg. Og da var han helt satt ut, han var ødelagt allerede fra første setning. Det var fælt, altså. Han drepte seg selv med én setning. Nok av det. Det er ikke så mye, det er ikke bare fint å si om den forsamlingen som lo heller, altså. Ja. Litt mer om det. Jeg sier det allerede nå. At det du beskriver, nå setter jeg det litt på spissen, det er Arbeiderpartiet og Arbeiderbevegelsens historie sør. Nordpå er historien en annen. Og du sa det nettopp, altså denne presten fra Karlsøy. Det var ingen store byer i Nord-Norge. Det var ikke et snakk om en arbeiderbevegelse med utspring i håndverkerbevegelse. Tvert imot. Og det går en linje fra Karlsøy-presten til Asbjørn Holm, som en av de to SF-erne på Stortinget. Sånn at det faktisk en litt annen historie. Jeg vet at du har nettopp vært i Bodø og snakket om... Nei, men du, jeg er helt enig i det. Jeg kommer tilbake til det. Altså, det er... Men Arbeiderpartiet fram til 1905 var vesentlig håndverkere i de store byene. Kort og godt. Det var jo et annet veldig viktig unntak, som jeg også... Burde han ut, men det er grenser for hvor mange detaljer jeg kan komme inn på. Men dette er jo ikke en detalj, nemlig den jeg sier nå. Altså at et unntak var jo fyrstikkarbeiderskene på Bryn utenfor Kristiania, som dannet fyrstikkarbeidernes forening i 1889, og gjennomførte en streik mot de forferdelige helse, altså arbeidsmiljøforhold som var i denne industrien. Kvinner og barn ble ødelagt for livet i løpet av kort tid. Men fabrikkarbeidere var stort sett ikke organisert i fagforeninger i det hele tatt før etter 1905. Så de fyrstikkarbeiderskene var enestående. De nådde ikke fram, men streiken ble utgangspunkt for den første fabrikk. Altså grunnlaget for den første fabrikkevernlovgivningen i Norge tidlig på 1890-tallet. Ja. Så da fikk Arbeiderpartiet sine første stortingsrepresentanter. Arbeiderpartiet var jo også et fagforeningsparti. For eksempel, altså, i Drammen så ble det som i praksis allerede var en faglig samorganisasjon, altså en sammenslutning av fagforeningene i den byen. Den ble dannet allerede i 1896. Og den hadde brevpapir hvor det øverst sto Drammen Arbeiderparti. Og så under det sto det Drammen Samvirkende Fagforeninger. Altså, det var identisk. Drammen Samvirkende Fagforening, altså Samorg og Arbeiderpartiet, var helt identisk, og medlemmene var helt identisk. Det var ingen unntak. Altså, det var typisk for veldig mange Arbeiderpartilag, og helt dominerende i Arbeiderpartiet helt i flere tiår fremover. Og det eksempelet fra Drammen er veldig, veldig, veldig treffende. Altså, fagforeningene, de oppnådde jo etter hvert det som var deres mål, kollektive avtaler, men først bare på den enkelte bedrift. Den ene bedriften etter den andre ga etter for fagforeningens krav om lokale kollektive avtaler, men arbeidsgiverne ville ikke innfri kravet om en landsomfattende tariffavtale. Det stilte de seg på bakbeina mot, for de ville ikke ha utjevning, og dermed mistet sjansen til å spille på konkurransen mellom
mellom arbeiderne, eller mye av den muligheten som ligger I at det var forskjellige forhold blant arbeiderne. Og det gikk arbeidsgiverne med på for første gang I 1907. Og før jeg går løs på det, for dette viktig for å forstå det norske sosialdemokratiet, og det som kalles den norske modellen I dag. Altså, men før jeg går løs på det, så må jeg si litt grann om hva som gjorde at arbeidsgiverne ga etter I 1907. Det hadde sammenheng med at omkring 1905 så startet det en, samtidig med løsrivelsen av unionen, fra unionen med Sverige, eller at Norge meldte seg ut av unionen, så startet det en tungindustrialisering I Norge, en sterk tungindustrialiseringsbølge som var, som dere alle vet, basert på tekniske oppfinninger som gjorde det mulig å utvinne elektrisitet av vannkraft og å bruke den elektrisiteten industrielt. Og det la grunnlag for en ny tungindustri I Norge, særlig I form av smelteverk og salpeterfabrikasjon og så videre, Hydro, Elkem. En enorm forandring av det norske samfunnet som lå her. Så det kan bare si det veldig kort, altså det kan illustreres, altså det som skjedde omkring 1905 kan illustreres med noen tall som sier alt om det som skjedde og hvor betydningsfullt det var. Det var altså I LO ble dannet I 1899. Året etter dannet arbeidsgiverne sin sentralorganisasjon, Norsk Arbeidsgiverforening, som svarer på LOs dannelse. Og da hadde LO 5000 medlemmer. 5000 medlemmer. Fem år etter, I 1905, hadde LO vokst til 10000 medlemmer. Fordobling på fem år, ikke så verst. Men så slo den nye industrialiseringsbølgen inn for alvor. Og hvor mange medlemmer hadde LO to år etter 1905, altså I 1907? 40000 medlemmer. Firedobling på to år. To fattige år. Og hvis du går 13 år fram I tid, for den industrialiseringsbølgen her, den ble bare ytterligere stimulert under Første verdenskrig, og så videre fremover under Første verdenskrig, og hvor mange, og hvis den går 13 år fram I tid, fra 1907 til 1920, det var en sammenhengende økonomisk oppgang, selvfølgelig med visse opp- og nedbevegelser, men stort sett voldsom industrialisering og sterk økonomisk vekst, knapphet på arbeidskraft og så videre. Og da, hvor mange medlemmer hadde LO I 1920? Nærmere 160000 medlemmer. Altså ny firedobling av de 40000 fra 1907 til 1920. Det var høydepunktet. Og altså det sier jo alt. Det jo, altså det 32-dobling av medlemstallet I løpet av 20 år. Og det den nye industrien som, og det som følte med den som legger grunnlaget for det. Og det viser seg at det var bare ett forbund som kunne ta inn ufaglærte fabrikkarbeidere og anleggsarbeidere som jo nå vokste I et voldsomt tempo. Og det var et forbund som tidligere hadde vært et veiarbeiderforbund. Det et veiarbeiderforbund, det som heter, den dag I dag heter Norsk Arbeidsmannsforbund. Alle de nye ufaglærte arbeiderne altså I den nye industrien, og I anlegg av industrien, og I anlegg av jernbane og veier og så videre, som måtte til med dette her, de ble organisert I det eneste forbundet som tok imot dem, ellers så ble det stilt faglige kvalifikasjonskrav for å komme inn I de forskjellige forbundene som eksisterte. De kom inn I Norsk Arbeidsmannsforbund, og allerede I 1907 så var Arbeidsmannsforbundet det overlegent største forbundet I LO. Altså, de hadde 25000 av de 40000 medlemmene. Og det sier alt om hva som ligger bak den eksplosjonen altså fra 1905 og fremover, med den store industrialiseringen. Altså, og det førte til at mens Norge hadde eksportert 800000 fremmedarbeidere, innvandrere til USA, fra 1830 til 1905, 800000.
Så fra 1905 så var det ikke behov for å vandre ut i det hele tatt for å overleve i Norge. Altså i de årene fram til 1920. Var i stand til å absorbere hele den overflodsarbeidskraften som tidligere hadde måttet reise til USA. Og det er dette som ligger til grunn for at arbeidsgiverforeningen måtte innse omkring, når den prosessen her startet for alvor, så måtte de innse at fagorganisasjonen var kommet for å bli, at det ikke lot seg gjøre å knuse den i fødselen, og så stilte Norsk Jern- og Metallarbeiderforbund i 1907 et krav om en første landsomfattende tariffavtale, særlig i form av en minstelønnsavtale. For å gjøre slutt på konkurransen arbeiderne imellom, ikke sant? Det er noe av det samme som LO i stor grad har stått for, deler av LO i hvert fall, i de siste tariffoppgjørene. For å hindre sosial dumping, så gjaldt det å øke minstelønnen. Ikke sant, Ingal? Ja, 85% av ja. Altså veldig viktig. Og det var dette som lå til grunn for at Jern- og Metallarbeiderforbundet i 1907 ville ha en første landsomfattende avtale, og de ville ha det i form av en minstlønnsavtale. Og det var klart for arbeidsgiverne at Jern- og Metallarbeiderforbundet nå kom til å streike hvis de ikke fikk gjennom den avtalen, og da ville utenlandske konkurrenter overta leveransene til den enorme industrialiseringsprosessen som var i gang i Norge. Og dermed så overveide de situasjonen, og så kom de fram til at de nytta ikke å nedkjempe fagorganisasjonen og holde den stangen, men en måte erkjenne at den var kommet for å bli, og det gjaldt heller å få det med på et kompromiss eller et samarbeid. Og det førte til den første landsomfattende tariffavtalen i kapitalismens historie i Norge, og det første klassekompromisset, kan vi si, vel å merke på kapitalismens premisser, altså nemlig verkstedoverenskomsten av 1907. Og den har jo eksistert helt fram til i dag. I dag heter den industrioverenskomsten. Selvfølgelig i revidert form, fra oppgjør til oppgjør. Men den, altså det er veldig viktig, den avtalen der, fordi at allerede i den avtalen så har vi kjernen i den norske modellen og det norske sosialdemokratiet, eller sosialdemokratiet i Norge, også i mange andre land. Men veldig tydelig i Norge, altså, fordi at den avtalen var jo, som alle tariffavtaler alltid vil være, det vet dere godt, det vil alltid være kompromisser. Hvis en part vinner fullstendig gjennom med sine krav, så vil den andre parten på en måte være knust. Altså det kan være dårlige avtaler, og det kan være gode avtaler. Men det vil alltid være en form for kompromiss mellom to mer eller mindre jevnbyrdige parter som står overfor hverandre. Og det var den avtalen her også. Og hva bestod kompromiss i? Jo, arbeidsgiverne gikk for første gang med på en landsomfattende tariffavtale. Det var en helt ny holdning. Og de anerkjente arbeidernes rett til å organisere seg i overenskomsten, og de gjorde det på den måten at det ble sto i overenskomsten når en tillitsvalgt uttaler seg, så uttaler han eller hun seg på vegne av alle arbeidere. Så det er ikke sånn at arbeidsgiverne kan gå rundt og spørre hver enkelt arbeider, ja, hva mener du egentlig om det, om det, om det? Det arbeiderne mener, det kommer til uttrykk gjennom den tillitsvalgte. Punktum. Altså anerkjennelse av fagorganisasjonen. Men så måtte arbeiderne for å oppnå det, altså Jern- og Metallarbeiderforbundet for å oppnå det, gå med på sine innrømmelser. Og den aller viktigste og kjernen her, det er det som står i avtalen om at arbeidsgiverne har i kraft av den private eiendomsrett til produksjonsmidlene, altså de siste ordene står ikke i avtalen, men arbeidsgiverne har styringsretten i produksjonen. Og hvorfor har de det? Jo, fordi de har privat eiendomsrett til produksjonsmidlene. Og det gikk arbeiderne med på.
Altså, styringsretten tilhører arbeidsgiverne, de som eier produksjonsmidlene. Tilhører kapitalistene. Grunnleggende premiss, som de gikk med på. Og det går jo for så vidt fagorganisasjonen i prinsippet med på hele tiden. Men altså, dette er skrivet i den første overenskomsten, og for det andre så gikk de med på fredsplikt i avtaleperiodene. Arbeiderne hadde ikke lov til å reise kamp i avtaleperiodene, og så gikk de med på arbeidsgivernes krav om så lange tariffperioder som fireårige perioder. Fireårige perioder. Og i den utviklingen som Norge nå var inne i, så var det jo stadig økende prisstigning nesten gjennom hele perioden, slik at det betydde at reallønna sank i hver periode, og at arbeiderne hadde bare anledning til å ta igjen prisutviklingen ved oppgjør revisjoner hvert fjerde år. Hvert fjerde år. Det gikk de med på. Men det var jo, altså det var et stort, det var et stort, altså dere begynner med å egne og øyne, liksom i, kjernen i det norske klassekompromisset, eller altså den såkalte norske modellen. Det ligger her, på en måte. Altså, men det var jo en milepel i utviklingen av forholdet mellom arbeidsgivere og arbeidere i Norge. Det var et stort framsteg på mange måter. Og det ble fulgt av den ene landsomfattende avtalen etter den andre allerede samme år. Blant annet i papir- og tremasseindustrien. Etter en kort streik der. På høsten. Ja, verste overenskomsten var på våren. Men det den gjorde, det var jo at arbeiderne ga avkall på å bruke den økte makten som de under den vekstperioden her hadde til å tvinge til seg stadig større, bedre vilkår, arbeidsvilkår og lønnsvilkår, og makt på arbeidsplassene. De ga avkall på å gjøre det i fire år av gangen. Og de hadde jo økende mulighet til det, fordi at den utviklingen her, den betydde mer og mer knapphet på arbeidskraft, og dermed at arbeiderne sto sterkt. Hadde stått sterkt hvis de hadde brukt muligheten fra da til da. Og dette, altså arbeiderne i den nye store industrien og anleggsarbeiderne, de som det var knapphet på, de ble i økende grad misnøyde med den bindende overenskomsten. Mer og mer misnøye, fordi altså, det anleggsarbeiderne kunne gjøre, og som de hadde gjort, og som de faktisk også gjorde i mange situasjoner, det var jo for eksempel under utbyggingen på Rjukan, av Hydros salpeterfabrikk der, de kunne jo bare si det at, når som helst på dagen, og si det at, nei, hvis vi nå ikke får bedre lønn, bedre akkord, så bare legger vi fra vårt redskapene, og så reiser vi til Odda. For der trenger de folk. Altså, den stillingen sto de i, og kunne ha brukt mye sterkere enn det enn de kunne gjøre, sett ut fra avtalen, i og med fireårige fredsplikt og fireårige tariffavtaleperioder. Men det ble en økende misnøye nettopp blant anleggsarbeiderne, fordi de ikke kunne gjøre sånne ting, også blant de nye ufaglærte industriarbeiderne som nå overtok dominansen i hele norsk faglig og politisk arbeiderbevegelse. Og det endte med at altså, i 1911 var det de første tariffrevisjonene, ikke sant, av de landsomfattende avtalene, de første landsomfattende avtalene, og det ga dårlig resultat for arbeiderne. Arbeidsgiverne anvendte lockout, og det ble frivillig voldgift som LO gikk med på i gruveindustrien. Og den frivillige voldgiften, hvor Arbeiderpartiet da var representert med den opprinnelige Karlsøy-presten Alfred Eriksen, den ga gruvearbeiderne ett øre i lønnstillegg per time. Og det øret ble kalt for presteøre. Hva da? Presteøre.
ut fra, så det var nordnorsk arbeiderbevegelse på den tiden der. Var den ene, han kom fra Venstre opprinnelig, og han var også en veldig aktiv forkjemper i 1905 for at for væpnet frigjøring fra Sverige. Noe Arbeiderpartiet og det, arbeiderbevegelsen for øvrig tok et voldsomt oppgjør med, altså en sjåvinistisk linje. Ja, vi litt sjåvinistiske. Ja, men dere nordnorske, men altså det der skal vi ikke ta nå. Det mye å si om det her, men det jeg sa nå riktig også. Han ble tatt et kraftig oppgjør med i 1906 på Arbeiderpartiets landsmøte i 1906, og han var med på presterøret, da hadde han flyttet til Kristiania. men nok av det, altså det dårlige tariffoppgjøret, det førte til at fagforeningene i Trondheim, nesten alle som en, som var sterkt influert av anleggsarbeidere fra anlegget av Dovrebanen, veldig viktig, altså de kom sammen i november-desember i 1911, og vedtok en resolusjon, særlig inspirert eller under ledelse av malersvennen Martin Tranmæl fra Melhus utenfor Trondheim, som hadde reist rundt i verden og lært av militant faglig virksomhet både i flere europeiske land og ikke minst i USA, altså International Workers of the World, den store fagbevegelsen i USA som var åpen for ufaglærte innvandrere fra Sør- og Østeuropa, som de eksisterende fagorganisasjonene ikke ville ha noe med å gjøre. Det var situasjonen i USA. Og derfor ble det dannet en stor amerikansk fagbevegelse som spilte en veldig stor rolle, og som baserte seg på en revolusjonær kamplinje som Tranmæl ble inspirert av. Jeg reiste rundt i USA. International Workers of the World. Den ble knust av Woodrow Wilson og Pinkerton og gangstre etter andre verden, etter første verdenskrig. Fullstendig knust. Ved hjelp av alle midler. Og dere vet hvordan USA har utviklet seg senere. Men altså, vi fikk vedtak av en resolusjon som i hovedparolen var vekk med de langvarige bindende tariffavtalene som var inngått for første gang i 1907. Vekk med dem. Erstatt dem med kamp fra dag til dag for bedre lønns- og arbeidsvilkår og for økt innflytelse, arbeider medbestemmelse på den enkelte bedrift. Det var punkt 1. Det andre punktet, det var bruk flere kampmidler, ikke bare bruk streik, men bruk sympatistreik, bruk boykott, bruk blokade og bruk obstruksjon. I ytterliggående tilfeller, som Tranmæl sa, nærmest for å illustrere hva han kunne gjøre, men som han ikke anbefalte å gjøre i og for seg, men som jo vakte en veldig storm, det var at streikende gruvearbeidere måtte putte dynamitt i borehøla. Da var det ingen som ville komme til å fungere som streikebrytere. Bruk flere kampmidler ut fra de erfaringene en hadde med at det var ikke nok å bare streike, og det har vi jo veldig gode erfaringer fra i dag da, med at det er det som mangler. I den grad streik i det hele tatt blir brukt. Men de reiste krav om det. Vekk med de langvarige bindende avtalene. Vekk med fredsplikten. Og så gikk det inn for at LO måtte organiseres etter felles klasseinteresser og ikke lenger etter fag og faglige kvalifikasjoner. Og så gikk det inn for industriforbundsformen, altså at alle arbeidere på hver enkelt bedrift måtte være organisert i det samme forbundet. I industriforbundet, for eksempel i norsk kjemisk og elektrometallurgisk industri, som på Rjukan, så måtte det ikke lenger være slik som det var på den tida her. Det var slik at mekanikere, som de også trengte i en salpeterfabrikk, de var organisert i Norsk Jern- og Metallarbeiderforbund.
De ufaglærte var organisert i Arbeidsmannsforbundet, som jeg har sagt. Det var det store flertallet. Men også var det elektriker var organisert for seg i elektrikerorganisasjon. Og så videre og så videre. Altså delt, på hver store bedrift var arbeiderne delt opp i en, på en rekke forskjellige forbund. Det måtte det bli slutt på. Og det, altså det, det altså bare si det med en gang, at det, det ble jo en realitet for første gang da LO-kongressen i 23 vedtok å opprette Norsk Kjemisk Industriarbeiderforbund. Da var det slutt på den, den oppdelingen. Altså den tok slutt i tremass- og papirindustrien allerede i 1914. Da ble Norsk Papirindustriarbeiderforbund opprettet og opphevet de samme oppdelingene i den industrien. Det var det aller første. Det var med initiativ fra selve forbundet, faktisk. Så det var kjernen i Trondheimsresolusjonen av 1911, som dannet basis for det vi kaller for fagopposisjonen av 1911. Og den, den fagopposisjonen, den fikk også et politisk uttrykk gjennom en opposisjon i Arbeiderpartiet. For hvordan var situasjonen her før den opposisjonen oppstod? Jo, det var at LO var ledet av Ole O. Lian, en kjempe, det må bare sies, altså flott fyr som kom fra grafisk bransje, men som mente, han var overbevist sosialist, men han mente at veien til sosialismen og veien for fagorganisasjonen videre fram gikk, å beholde ro i arbeidslivet og bruke den roen til å organisere flere og flere, og til slutt alle 100% organisasjon, og når det, den organisasjonsgraden var oppnådd, så kom sosialismen nærmest automatisk. Da hadde arbeiderne makten. Da hadde de full, altså da hadde de den styrken som skulle til. Og det var hans mål, og det, sånn, det var veien til sosialismen. Og så hadde du i Arbeiderpartiets ledelse folk som mente at veien til sosialismen politisk gikk gjennom å vinne flertallet på Stortinget, og dermed få regjeringsmakt, og så bruke den regjeringsmakten i den parlamentariske forfatningen til å gjennomføre sosialismen ved å sosialisere produksjon og omsetning og bank og kredit og så videre. Og dette mente de. Altså det var deres, og det var omtrent, det mente de også, dette mente de omtrent i det tyske sosialdemokratiet også. Altså, Kautsky skrev en bok som heter «Der veget stor makt, veien til makten», hvor han sa at målet for det tyske sosialdemokratiet var å opprette den, en parlamentarisk republikk. Tyskland var en keiserstat, ikke sant? I det øyeblikket de fikk opprettet en parlamentarisk republikk, skrev Kautsky i den boka her, som kom i den perioden her, så var sosialismen i prinsippet innført. Ja, perioden er nå det 1910-1920. Ja, fra 1910 til 1920, ja. Eller 1918. Ja. Ja. Fireårige perioder, når ble liksom dette her... Det ble ikke opp... Det kom jeg tilbake til, fordi at dette holdt seg helt fram til 1920. Altså, det, arbeidsgiverne forlangte jo fortsatt selvfølgelig, det var i deres interesse å ha så lange tariffperioder som mulig. Og dere vet jo alle at etter 2. verdenskrig så har det vært toårige perioder nesten hele veien. Det har vært ettårig periode en gang, og så har det vært en treårig periode. Og så har det vært, og så prøvde Haagensen seg i 1900 på igjen å få en treårig periode. Det ble stemt ned. Ja, 2000. Og det ble stemt ned. Med 64% nei. Men altså, det var fireårige tariffperioder i den i hele veien her. Og ja, altså, og de, altså de fikk en de fikk utløper, altså fagopposisjonen, i en opposisjon i Arbeiderpartiet, hvor også Tranmæl var den viktigste mannen, men også Kyrre Grepp, student, som han samarbeidet med, men som døde veldig tidlig. Den politiske plattformen til Tranmæl, den var som følger, at veien til sosialismen, den går ikke gjennom først og fremst politisk virksomhet. Altså valg og annen politisk virksomhet, den går gjennom at arbeiderne på den enkelte bedrift tilriver seg mer og mer medbestemmelse på den enkelte bedrift. Og når de har kommet langt nok i den retningen der, så har en i praksis innført sosialismen. Altså han var det som jeg kaller for halvsyndikalist.
Altså reinsyndikalister går inn for ikke drive politikk i det hele tatt, ikke sant? Anarkosyndikalister. Jonas Balz var jo anarkosyndikalist før han gikk over til Arbeiderpartiet. Men altså dette er en sterk linje i norsk, vær klar over det, som går tilbake til fagopposisjonen. Altså veien til maktsosialismen går ikke gjennom politikk, gjennom å gripe statsmakt og endre den etter de formålene som en har, men gjennom økonomisk kamp. Det vi kan kalle kamp på den enkelte bedrift. For bedre lønns- og arbeidsvilkår og for mer og mer medbestemmelse. Det her er viktig altså, for å forstå norsk, for å forstå sosialdemokrati i Norge. Og det endte jo med, altså, dere vet, 1914 så brøt Første verdenskrig ut. Norge klarte å holde seg nøytral i den krigen og profiterte under store deler av krigen på å levere varer til de fleste store deltakerne i krigen. En voldsom spekulasjonstid og jobbetid i Norge, skal ikke si noe mer om det, men hvor det kom mer og mer fram et skrikende misforhold mellom luksuslivet blant spekulantene i den tida her, og matvaremangel og dyrtid for vanlige folk og for arbeiderklassen. Og det var det ene grunnlaget for at Tranmælfløyen, altså den nye retning som den ble kalt, vant flertall på Arbeiderpartiets landsmøte i påsken 1918. Og den andre faktoren var jo oktoberrevolusjonen i Russland ett år før, som vakte en voldsom tilslutning i Norge. Altså, og over hele verden. Altså inspirerte flere og flere arbeidere i flere og flere land til å gjøre det samme som arbeiderklassen i Russland hadde gjort. Så tatt makta av revolusjonær vei. Grip i statsmakta. Og altså det førte jo blant annet til, vi var jo inne på 8-timersdagen her, altså det førte jo blant annet til at det også i Norge ble en arbeiderrådsbevegelse som var splittet i to. Fordi at det kommer jeg mer inn på ettermiddagen i dag, men altså i Russland så fantes det ikke legale fagforeninger, de var forbudt av saren. Altså landsomfattende tarifavtaler var forbudt. Det samme som FRP har gått inn for i Norge i all tid. Altså, landsomfattende avtaler var forbudt tilbake til tida før 1907 i Norge, for å si det på den måten. Og det var ikke noen levende fagforeningsbevegelse, men det var arbeiderrådstradisjonen fra rådsoppkomsten i 1905 i Russland. Så særlig Petrograd, altså Sankt Petersburg-rådet. Arbeiderne var samlet, alle var samlet, ikke etter fagforeninger, men i arbeiderrådet. Vi skal komme mer tilbake til det.